Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Eneforhandler av Bergen Malingsfabrikk i Rogaland. Kvalitetsmaling til hyggelige priser. Fører alle kjente merker i maling, tapet, tepper, gardiner og belegg. Egen håndverksavdeling, malerarbeid, gulvarbeid. Faglig betjening i alle avdelinger. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Vigo elektronikk i Øvre Strandgade 79 fører datautstyr, instrumenter, oscilloskoper, komponenter og båtutstyr som ekkolodd, VHF, båtradio og navigasjonsutstyr. Elektroniske byggesett med videre. Stikk innom Vigo AS i Øvre Strandgade 79, telefon 52 83 65. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 km fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76. Enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pickup. Bruktbilutleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss telefon 65 51 76. 65 51 76. JH Catering Finnestad AS i Pedersgaten 20 dekker deres behov for selskapsmat, koldtbord, grillmat, smørbrød, cocktails og lignende, messer, firmaarrangementer, båtturer, bryllup osv. osv. JH Catering Finnestad AS. Ring oss på telefon 56 12 12 eller stikk innom i Pedersgaten 20. Stavanger akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Sosenteret på Nytorget. Stavanger akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Sosenteret på Nytorget. Alt til hund, katt, fugl, fisk, hest og smådyr. Besøk også vår avdeling, Tropehuset i Kvadrat.